sammen. Dag 4, 3-4 skal vi gå i Taipei, Taiwan. Vi skal dra til et tempel på et område som heter Bi Lao et eller annet, som er sånn type gammel, sånn gammel by, tror jeg. Som ligger litt sør for sentrum. Det er en sånn gratis tourguide som leder gjennom det området, så jeg håper at jeg rekker det. Longshan Temple. Jeg har kommet til Longshan Temple, og det skulle vært noen folk her som da tilbyr gratis tourguide, men det kan hende jeg er litt sent ute. Klokka er 9:15. Jeg skal sjekke om det er noe som står her med noe skilt. Obo Popiliao. Popiliao er den retningen. Jeg er litt synd at det ikke er noe gratis tourguide, da. For jeg kom litt sen. Kanskje derfor. Jeg meldte meg på, men jeg ser ikke noe her, så vi får gjøre det selv. Da har vi kommet til tempelet. Det er fryktelig varmt i dag. Ok, la oss gå. Jeg håper ikke det koster noe penger å komme inn. Free tour guide. Could I join your tour because I joined on couch surfing and then I came a little bit late. Ah, sure. Okay. Yeah, no problem. Okay. Thank you very much. So she'll be handing out some tryouts, so you can taste what the green grass in Taiwan is like. If you like it. Yeah, so right here you can see two pots. One, this one is called, with three words, it's called the green grass tea.
but it's not green at all, it's brown. Yeah, the one on the right, on the left, that's on the right, that is called the bitter tea. So according to Chinese medicine, both of them have very good effects on cooling you down. But the bitter one has a better effect. So if you're feeling like super hot and you really, really need to cool down, That one is the one to go. So how did you like it? Yeah, it's good. It's good. It tastes good. Så vi ska till Bobi Liao, som är det område Gammelby som jag kallt det för. Och så här. Wow. Second, Qing Dynasty. So it was also built by the Chinese immigrants. It rains a lot in Taiwan, or it's really sunny, like we can't predict the weather too well. So they have this they have this rooftop like over the hallway. So when it rains or when the sun is really hot, you can always hide inside, well, outside the building, but with shades. So oh, vi går igenom en byggning nu. Jag tycker jag har försökt spegna där, men... Vi fortsätter gå igenom den gamla, vi kan se det är en gammal bydel egentligen, som var upprinnligen en slags kommersiellt område. Så nu beveger vi oss från Bobi Liao, som jag syns var ganska fin. Jag tror jag kommer tillbaka och tar flera bilder på. So this specific elementary school used to hold 10,000 children. So we have 6 grades and an elementary school. So it used to hold 10,000 students. Politistation. Or you can say the police substation. Because during the Japanese ruling era, they basically set up police stations to monitor Taiwanese people. So they set up a lot of police stations. Postkontor. Och det är i grön. En politi är i rött. Så vi följer taiwanisk tradition. Hvis du går rundt med grønn lue, som jeg gjør, så betyr det at du har en liten utrustning på gang. Og der vet jeg mamma pleier å lage det. Det er kjøtt som er tørket, så det blir nesten som bomull. Og du kan putte opp i brød, baguette, eller ris. Spesielt kleberis er veldig bra med det. Vi går til et annet hjørne her. Nei, det var ikke så sted der, men det er særlig gammel ut. Kanskje det er en gammel fabrikk. Så, faktisk, før den første gaybar åpnet her, de hadde en hard tid å gjøre business her. Fordi kanskje det var mange mennesker som kom her, men det er blokket av Shimei-huset. Men det er på grunn av denne traden, that the gay bar can thrive in this area because it has the privacy but also the mobility because people can still walk around very easily. So that is how the first gay bar was successful. And then after it's successful,
other gay bars started open around this area. The first country in Asia that do. Yes. And every October there will be a gay pride parade in Taipei. Ifølge guiden så sa du at i fjor så ble det på en måte lagt frem et forslag til en lov hvor de da gir tillatelse for samme kjønn til å gifte seg. Og mest sannsynlig så vil da det bli permanent neste år. Og det blir da, hvis det skjer, så blir det da det første landet i Asia hvor dette her blir lov. Så det er faktisk veldig, veldig progressivt, vil jeg sagt. I forhold til mange, mange andre land her i Asia, for eksempel. Så, bra for dem. Så, that is how this building was built. Så en liten recap, stedet her er en slags teaterhus, egentlig. Men det har veldig spesiell fortid, fordi det er egentlig japanere som har bygd det. Men japanere, altså arkitekturen til bygget er litt spesiell fordi det har et kors. Grunnen til at den har et kors arkitektur er fordi japanere var litt redd for spøkelse. Jeg vet ikke hvor vi er, men det ser ut som midt i sentrum her. Et annet sted. Midtown. Kan det være Ximending? Det ser sånn Times Square-aktig. Det virker som det er at folk synger der inne. Det er karaokeene 24 timer i døgnet. There, and here. And there are also walls right here. So this Taipei old town, the idea of walls and stuff, it was constructed at the very, very late Qing Dynasty, which is the very late Chinese era in Taiwan. Så vi går egentlig gjennom en slags citadel, en slags festning egentlig, fra gamle dager, men du ser at alt er borte vekk. I gamle dager så var dette området brukt til å huse en del viktige bygninger, som for eksempel militære bygninger, rett og slett regjeringskvartalet eller lå her, tror jeg. Så det er veldig viktig festning, rett og slett. Sjekk det bygget der, wow. Dette her er presidentbygget. Og de jentene er veldig flinke til å fortelle historier til Taiwan. Og som du så, dette er da plasset til presidentbygget. Og nåværende president er en dame. Og det er to hovedpartier her i Taiwan. En grønn og en blå. Og de kjemper med hverandre ganske lenge nå. Og det ene partiet som er det blå partiet, det er veldig Kina-vennlig, mens det andre er litt mer, er uavhengig partiet da. Så, eller kjemper for uavhengighet. You can, stimulate your body. Yeah. So it's good to walk on here. Så du bør gå på disse, fordi det hjelper folk til å føle deg bedre. Det er en slags akupunktur. Prøv. So you'll get to know.
So remember which point hurts the most. I'll tell you. All of them? All of them. Which part of your body is not doing so well right now? For da får du kjeksmassasje på innerføttene, men fryktelig vondt å gå på. Så mens vi venter på disse til å gå på, så vil jeg bare si at hun sa at en tyfon er på vei til Taiwan. Så det kommer til å regne veldig mye i morgen, tror jeg. Så det er en park, jeg vet ikke hva den parken heter, men veldig fin park. Så dette er en minnesmerke egentlig for alle mennesker som ble drept da de protesterte mot styret fra Kina. Og Chiang Kai-shek var mannen bak, han som ga ordren til å drepe mange, mange mennesker. Og dette er minnesmerket for å måtte vaske bort all den terroren, all de lidelsene som var da menneskene ble drept. Og vi snakker om veldig, veldig mange mennesker. Så det her er veldig, veldig tragisk, veldig trist. I've heard now that Taiwan, they're well known for being very good at singing. Yeah. So basically, they have been fighting for this for a long time, and they were actually staying on Pentagon Boulevard, that they were escorting to this. Så dette her er også sted, jeg tror det er minnesmerket for de innfødte, de som faktisk opprinner fra denne øya. Sånn ser altså en innfødt her ut. Hello. Wow, de har også innfødte, de har folk fra Kina, de har totalt 4 raser. Check. Dette er Chiang Kai-shek minnesmerke. Åh, se her! Det regner ute. Jeg var i ferd med å ta noen bilder, og så plutselig så begynte det å regne. Fortsatt regner. Og jeg er veldig, veldig sulten, så jeg tror jeg skal bare stikke ned og spise mat. Og så komme tilbake kanskje litt senere. Oh my god, så jeg skulle se til tilbake til byen. Og så det jeg gikk, så begynner jeg å høle ned. Oh my god. Så er jeg helt vått, jeg håper kameraet blir vått. Ikke bra.